Ja, her bor altså den første familie vi skal besøke. Disse folk, ja. Hører du det jeg hører? Jeg tror jeg hører det du hører. De synger der inne. De synger. Så vakkert det. Ja, det er veldig fint. Du, kan vi ikke åpne vinduet litt på gløttet? Skulle ikke forundre meg. Så koselig de har det der inne. Og så glad og snille som de er. Dere vet at når julen kommer, så blir alle menneskene så glade og snille mot hverandre.